Hvis du skal holde en forelesning, for eksempel som del av en undervisningsøkt, så kan det være en fordel å få deltakerne til å bli mer aktive underveis. Og et virkemiddel for å oppnå det er å bruke Etherpad som samskrivingsarena, der deltakerne underveis skal skrive i fellesskap i ett eller flere Etherpad-dokument. Her er et eksempel på en lærer som har forberedt et sånt opplegg og brukt 3 Etherpad-dokument. Det første dokumentet har noen oppgaver, noen spørsmål som skal besvares i løpet av forelesningen. Og du som foreleser vet at du kommer inn på alle de her momentene og har forhåndsdefinert oppgavene. Og da vil deltakerne etter hvert som de ser de spørsmålene og kjenner igjen det du snakker om, svare på det. Du kan for eksempel da, hvis det er 10 deltakere som hører på forelesningen din, så kan du si at 3 personer får ansvar for å skrive svar i det Etherpad-dokumentet her, og det er deres ansvarsområde. Så kan du allokere 4 andre til å fylle inn definisjon på ulike begrep som du tar opp i løpet av forelesning eller undervisningsøkta. Og da vil de få i oppgave å skrive inn en kort definisjon på de her begrepene, og de begrepene vil antageligvis være ukjent i forkant, men underveis så vil jo de bli tatt opp. Og kanskje de 3 siste får i oppgave å skrive et slags referat med egne ord, der de oppsummerer det som blir sagt, og kjernepoeng, kjerneideer som blir tatt opp, blir da samskrevet i det dokumentet. Fordelen med å tenke sånn er at i stedet for at alle 10 skriver i et felles dokument, så får du nå veldig få deltakere i hver gruppe som skriver i hvert sitt område. Da blir det også interessant med erfaringsdeling til slutt, der deltakerne får en mer motivasjon for å se på det andre har skrevet. Du kan også trekke opp de 3 dokumentene og oppsummere som lærer det som er blitt skrevet i løpet av forelesninger eller undervisningsøkta. Og dette vil øke aktiviteten og engasjementet betraktelig. En viktig erfaring når du kjører en sånn aktivitet er at det tar tid å skrive, og hvis du snakker veldig fort og ikke legger inn noen naturlige pauser, så vil det være vanskelig for deltakerne å skrive og følge med samtidig. Derfor så kan du med fordel ta 20 sekunder pause der de får, når du vet at nå er det et eller annet som de antageligvis vil skrive. Eller oppfordre eksplisitt at nå har jeg sagt noe veldig viktig, kanskje dere har behov for å skrive i Etherpad-dokumentet deres. Hva synes du om denne måten å gjennomføre undervisning på? Her bruker vi Etherpad som støtte for å aktivisere, engasjere og motivere deltakerne underveis. Det er veldig lett å komme i gang med teknisk, så prøv det ut i din egen undervisning. Det krever bare bitte litt forberedelse og planlegging fra deg som lærer, og det vil trolig øke interessen og læringsutbyttet for tilhøreren. Lykke til med denne bruken av Etherpad, og merk at det finnes veldig mange kreative måter å bruke Etherpad på. Det er også et poeng. Ta i bruk en sånn type som det her, og du får ideer til andre måter å bruke det på.